Det er mye god læring i en god hammer. Vi bygger en lekehytte. Altså, når vi kom i dag, så hadde de allerede bygd gulvet, og så hadde vi kapt klart litt forarbeid, så nå har vi sett opp vegger og begynt på taket på sværa. Nei, jeg synes det er veldig kjekt, fordi det er jo noe annet enn å bare sitte inne hele dagen foran Mac-en og skrive. Hva ler en av dette? Nei, du ler jo å samarbeide og være litt sånn praktisk da, og være litt ute, så det er jo kjekt å gjøre med det også. Litt kaldt? Ja, det er veldig kaldt. Det er jo snø uten og is og... ja. Hyttebyggingen er bare ett av prosjektene som denne uka gjennomføres på Danielsen ungdomsskole i Haugesund. Denne uka er det bærekraft som står på læreplanen, og akkurat det kommer i forskjellige klesdrakter. Vi kommer jo fra mediegrupper da, så det er vi som står bak filminga, så vi intervjuer folk og lager filmer, og så til slutt skal dette bli en stor film da, som vi skal vise på fredag. Mm. Og dette med bærekraft, hvor viktig er det? Det er ganske viktig, jeg vil si det. Det er viktig for samfunnet. Hvorfor det? Altså, vi vil jo ikke at planeten skal dø. Vi er veldig opptatt av å finne fornybar energi. Vi skal finne løsninger som varer. For eksempel, bensin, det varer jo ikke alltid da. Men elbiler, det varer jo. Så det er jo det vi satser på da, fornybar energi og sånt. Alle elevene her på skolen har valgt ulike prosjekter denne veka som skal gi dem litt dybdelæring i forhold til bærekraft, hva dette betyr. Og på den måten ta det inn i sitt eget liv, det lokale. Ofte er en historietime, liksom denne wasteen, ikke sant, vel en glemme ut den har lært, tar det kanskje frem senere. Men dette er så grunnleggende at dette tror jeg vil prege disse elevene gjennom opplevelser de har fått denne veka, men også kunnskap, så tar de dette med seg senere i livet. Elevene jobber med alt fra hyttebygging, programmering, redigering og matlaging. Og det er kanskje matsynet som gir de største aha-opplevelsene. Vi lager mat av som har gått ut på dato og sånn. Blir dere overrasket over at det ser så fint ut og at de ikke har lov å selge det? Mesteparten av det er ganske fint og ser liksom helt spiselig ut og har blitt brukt i dag. Som skal, man har spist i dag allerede liksom. Og det smakte helt vanlig. Det er mat nok til alle på denne jord. Det blir produsert nok mat. Allikevel så er det mennesker som svelter og dør av sult hver dag. Og så kaster vi kanskje opp til en tredjedel av all mat. Og så får vi håpe da at disse elevene, de ser løsninger når de blir voksne, kanskje allerede nå, som vi i dag ikke ser, for å omfordele for eksempel mat. Og mye av den globale bærekraften kan starte allerede på det lokale? Det gir en absolutt. Jeg vet ikke hvor godt du og andre kommer på, men for 20 år siden så fløyte med søppel kring et på badestrender, spesielt plastikk. Det tok en tak i. Hold naturen ren og andre aksjoner. I dag finner du lite plastikk på strendene. Det viser at det har virket. Og så må man fortsette å gjøre andre nye ting hele veien for å få en bedre jord, men også lokalt. Og det er lokalt det skjer.